Mitt navn Tone Daffenrud. I dag så jeg på Topgolf og tester ut deres helt nye system, Top Tracer. Det den eneste i Norge, og den beste i Europa. Helt toppmoderne. Det fungerer sånn at jeg bare går inn på en app på telefonen, og så det kommet et system. Så her kan jeg stå og spille Pebble Beach. Jeg kan sjekke lengder og ha masse gode økter, hvor jeg sjekker hvor langt jeg slår, hvor høyt jeg slår, hvor skjevt jeg slår. Og det noe jeg aldri har prøvd før. Det kjempekult. Så det gleder jeg meg til å prøve mer i dag.